men nå på svingen, nå det blir skummelt. Velkommen til Geilo og sesongstarten i skiskyting. Her går det unna, og det kommer det til å gjøre i dag også når det er fellesstarter på programmet. Hva forventer du av dagen, Marte? Nei, jeg håper det blir like mye spenning som det er her. Det blir kjempegøy, tøffe dueller. Jeg gleder meg. Ja, det er ikke alltid lett å holde svingen i fellesstarter. I dag står det mye på spill. Det skal deles ut verdenscupplasser. Gleder du deg? Jeg gleder meg veldig. Det blir utrolig spennende, og jeg tror utøverne har enda mer spenning enn det vi har i dag. Det er bare å spenne seg fast og bli med. Slike tullinger som mus. Og tenk om man skulle ordne seg, at det finnes magi et sted der alt ennå kan skje. Ja, det er en ny dag med mye spenning i lufta her på Geilo. For med nye uttakskriterier så er det altså 6 kvinner som kjemper om 3 verdenscupplasser til Østersund her. Hvordan ser du på den kampen i dag, Marte? Nei, den er veldig åpen etter hva som ble gått i går. Det er en utøver, Marit Øygard. Hun leverte kjempesterk med en sterk andreplass. Ellers så er det veldig åpent. Ja, altså for 2 minutter siden så var det sol og strålende vær, og nå er det plutselig nesten snøstorm her. Tror du forholdene kan være med påvirke? Absolutt, vi er på fjellet, så nå det er veldig uvanlig, og jeg håper nå har utøverne skutt inn med 0 vind, og nå blir det plutselig litt snøstorm her, så jeg er veldig spent på å se hvordan de takler det. Men er egentlig nervene lavere på dag 2 enn dag 1? Ja, altså de første startnervene, fikk de nok ut i går. Men selvfølgelig, nå fikk jeg bare snøstorm rett i trynet her, beklager, men jeg tror på en måte at de som har presset på seg, de kjenner litt ekstra på det, for de må levere toppresultater, skal de kunne kvalifisere seg til verdenscup. Men det virker i hvert fall som disse kvinnene gleder seg til å gå fellesstart. Ja, det er jo, hva er det Ola Lunde pleier å si da? Skiskytingens Formel 1-distanse. Det er veldig morsom distanse, og veldig lett for publikum også å skjønne hva som foregår da. Så det er i hvert fall en av mine favorittkonkurranser. Det er mye som skjer, og ja, det er veldig kjekt å gå hvis en henger med. Ikke så kjekt hvis en ikke henger med. Og veldig morsom, for du får liksom kjempe dama mot dama på en måte. Ja, det er jo favorittøvelsen min. Jeg liker jo at det er mye som skjer på en gang, og det er 4 skytinger, så da kan mye skje, og skyting er jo en av mine sterke sider, så jeg gleder meg egentlig til veldig starten. Ja, Formel 1, alle sier vel det. Det er min desidert favorittdistanse. Det er fellesstart, å starte sammen, det er mye som skjer. Lite tid til å tenke på meg selv, og det trives jeg godt med. Når det skjer mye rundt meg, jeg kan få med meg at den ved siden av skyter fullt, kan få med meg at den på andre siden skyter 2 bom. Da går ting mer på automatikk, og det er vel den øvelsen som er morsomst å se på for publikum også. Det er jeg ganske sikker på. Ja, på sprinten i går så var det Maren Hjelmeset Kirkeide som til slutt vant en sekundstrid. Ja, hvordan synes du Norges nye komet virker allerede nå, Marte? Ja, hun virker utrolig sterk. Hun bomma litt på skyting, 1-1, men hun leverte så sterkt i sporet, og den siste runden, og spesielt oppløpet, det var verdensklassenivå, så hun er absolutt å regne med denne sesongen. Ja, hva kan man forvente av henne i år? Jeg tror vi kan forvente mye, men så er det viktig å huske på, hun er bare 22 år. Hun er i utvikling, men hun har fått et år til med trening. Jeg tror vi kommer til å se en enda kvassere, mer trent Maren i år, men selvfølgelig, 22 år. Man kan jo ikke legge for mye press, men jeg tror hun kommer til å være Norges håp i år, altså. Ja, men de stegene man kan ta i den alderen da, hvordan er de? Nei, det er jo en veldig viktig periode hun er i nå. Jeg er imponert at hun er så høyt oppe kapasitetmessig i så ung alder, så hun kommer jo til å fortsette å utvikle seg, så hvor denne reisen kommer til å ende, det vet man ikke, men hun har en lys fremtid som skiskytter. Men den som overrasket stort på sprinten i år da, var jo Marit Øygard.
Ja, hva tenkte du da? Nei, jeg ble veldig overrasket. Vi visste jo at hun var en av de som kjempet om de 3 plassene til verdenscup. Men så hørte vi at hun hadde prioritert litt medisinstudier og kanskje ikke satset fullt. Så vi hadde egentlig skrevet henne litt av lista, men så kommer hun her og leverer en kjempesterk andreplass og melder seg virkelig på i kampen til å gå verdenscup, så jeg ble veldig imponert. Ja, for hun forteller jo da at hun egentlig ikke satser på skiskyting, men føler hun får mye igjen for å tenke på noe annet. Hvordan er det når man er utøver? Ja, altså hun tenker jo på noe annet. Hun har ikke så mye press som de andre, for hun vet at går det dårlig i konkurranse, så kan hun alltid gå tilbake til medisinstudiet, og hun skal tilbake på skolebenken allerede til mandag, men det spørs nå da, hvis det blir noe verdenscup, og hun har jo gode muligheter til å komme seg helt til OL nå med det hun leverte i går, så jeg er spent på hvordan hun kommer til å tenke fremover. Ja, 26-åringen, hun er i hvert fall ganske klar på at hun tenker mer på studiene enn hun gjør på verdenscupen. Er en av de som slåss med plass til verdenscupen da? En fulltidsmedisinstudent. Skiskyting har blitt litt sånn hobby. Men god til å skyte og ikke glemt sine gamle takter. En flott serie. Skal vi prøve å gønne all in på skiskyting, eller hva tenker du om det? Nei, det kommer vi ikke til å gjøre. Jeg trives veldig godt på studiet. Jeg har fått kjempegode studievenner, og jeg har jobbet ganske hardt for å komme inn på medisin. En fulltidsmedisinstudent. Da får jeg veldig litt tid til å tenke på skiskyting og hvordan det kommer til å gå på renn og hvordan det går på trening og sånne ting. Og så bare møter på trening, gjør det jeg skal, og så reiser jeg hjem, og så må jeg sette meg ned og studere. Så akkurat nå så lever jeg drømmelivet og kunne gjøre både skiskyting og medisin. Er på denne lista til å slå seg inn til verdenscupen? Nei, jeg vet ikke hvor første verdenscup er engang. Det eneste jeg har fått med meg er at jeg kan få lov til å smøre ski smøretraileren fordi at jeg står på liste. Med Marit Øygard holder så vidt under slåss som en verdenscupbillett til Østersund. Jeg kommer nok til å takke ja, og så må jeg nok ta en liten telefon til sjefen på fakultetet og høre om jeg kan få litt tilrettelagt studie, ja. Ja, Ola, hvordan så Marit Øygard ut på innskytinga i dag? Hun så veldig bra ut. Hun var rolig her. Har jo sin far som har skutt inn i dag. Hun leste vind veldig bra. Det har vært litt vind høyre og venstre. Klart, nå er det jo mye mer vind enn det var på innskyting, men hun virket til å være rolig, veldig godt humør. Her ser vi fra en stående serie som hun leverte meget solid. Så jeg tror ikke jeg er så veldig preget av det, og er nesten ikke jeg ser det inne på verdenscuplaget. Jeg tror det er bare 2 plasser igjen nå, og kjempe om for de andre, men nei, Øygard virker solid og spennende å se om å takle dag 2 da, av løp etter å ha gått en så god sprint. Ja, så vi ser på bildene fra innskyting da, så var det jo sol og litt annerledes forholdene er nå. Hvordan kan det påvirke? Ja, det gjør at i hvert fall her for en par minutter siden så var det nok enormt vind inn som du får i ryggen da. Det er ikke så mye sidevind har vært her nå på innskyting, men også får du snøen. Vi ser jo de bildene her. Det endrer jo i hvert fall både skiføre og hele alt er ganske mye, så det blir tøft på stående her. Altså må vi høre da hvordan det ser ut med Maren Hjelmseth Kirkeide i dag. Det så veldig bra ut. Hadde ført en høy serie på liggende, men altså 5-3. Jeg synes hun skyter bedre samlinger nå enn hun gjorde i fjor. Det er på et høyere teknisk nivå på standplass. Skjøt 3 serier liggende, 2 siste satt veldig bra. Her ser vi fra stående. Treffprosent 90 i fjor. En av verdens beste stående skyttere sist sesong. Kan jo følge opp dette her. Virker sånn, altså ut fra det jeg så på innskyting. Ja, og det som vi allerede vet da, er at Maren Hjelmseth Kirkeide, hun liker fellesstarter, for i VM i Lenzerheide i februar, da slo hun virkelig til. Kom igjen. Vær så snill. Har du sett hva den muligheten du får? Og nå er det bare å komme seg ut på den siste runden og spurte for medalje. Det er jo kjekt å se tilbake på, selvfølgelig. Det var jo veldig kjekt å få til det, så et fint minne. Så kommer Maren Hjelmseth Kirkeide, Norges nye stjerne, tok denne sjansen og tar en bronse. Ja, og så håper jeg jo at jeg kan få til enda bedre enn det jeg fikk til i fjor da. Sendingen sponses av energi- og teknologikonsernet Eidsiva, regnskapsprogrammet Fiken, Natre, vinduer, balkongdører og heve-skyvedører, og Ris bilglass, skifte og reparasjon av bilglass.
Nydelig forhold på Geilo. Første fellesstart i denne OL-sesongen da. Gårsdagens vinner Maren Hjelmeset Kirkeide har start nummer 1. Tøff italiensk konkurranse i Dorothea Vieri, som tilbake i god form. Lotte Lie fra Belgia, Ingrid Landmark Tandervold 4. Her ser vi både eliteløpere og rekruttløpere og teamløpere under der. Det står altså definitivt verdenscupplasser på, ja, som i spill, og mange av disse må benytte muligheten i dag. Vi så Anastasia Kuzmina, 3 OL-gull i 3 OL på rad, jo en sterk meritt. Det 30 som går i det aller første heatet. Det det, og så halvannet minutt etterpå så starter heat nummer 2, og de med start nummer 31 og utover, de blander seg inn på lista hvis de presterer godt nok. Det blir klokka til slutt som avgjør akkurat det, men seedingen skal vel være sånn at pall og topplasseringer bør komme fra heat 1. Ja, nå det bare minutter til det braker løs, og Marit Øygard, en kjempedag i går, men hvordan det med nervene for en ny dag? Egentlig ganske rolig. Jeg skal prøve å bare ha det moro i dag og kose meg egentlig. Det jo sol, og jeg ikke så vant til sol i Trøndelag, så jeg skal nyte den så til det fulle. Det litt skiftende forhold også. Plutselig så kom det snø etter bare sol i hele morges, men hvordan tror du det kan påvirke dagens fellesstart? Nei, det jo en utendørsidrett, det ikke det? Så vi må kunne tåle alt som vet å være og vinne, så nei, vi får bare gjøre det beste ut av det. Andreplass på sprinten i går, hva skal til for at du klarer å oppnå et lignende resultat i dag? Nei, det jo å skyte 20 og gå så fort man kan, og så håpe på det beste. Men nei, jeg skal prøve å kose meg, og så får det bli deretter. Lykke til. Takk. Ja, stor dag for Marit Øygard i går da, som på denne lista til å kunne slå seg inn til verdenscupen i Østersund, som bare 2 uker unna. Og med andreplass i går så kan vi bare rett og slett føre Marit Øygard fra aktuell liste til klar for Østersund. Sammen da med Ingrid Landmark Tandervold, Maren Hjelmeset Kirkeide og Karoline Knotten, som hadde fått klarsignal fra før. Her kommer Ragnhild Femsteinvik, en av de som må få til et bra løp i dag. Var nummer 16 i går, og det ikke noe meritt. Man må være topp 3 for å få en såkalt A-meritt. Også 4-6 da, en B-meritt. Og du bak der, så har du egentlig ikke så mye du skulle ha sagt. Det i hvert fall avhengig av at flere ikke leverer bra nok. Ja, det en liten uttaksfloke blir dette her. Ja, jeg står her med Maren Kirkeide. Du vant i går. Hva skal til for at du klarer det samme i dag? Treffe blinkene og gå fort. Forholdene litt varierende i dag. Hva tror du, eller hvordan tror du det kommer til å påvirke utfallet i dagens fellesstart? Det vanskelig å si. Det spørs jo hvordan de forskjellige forholdene blir når folk skyter, men vi får håpe det ikke påvirker resultatet noe særlig. Lykke til. Takk. Ja, litt væromslag da, frem til starten her. Det har jo vært minusgrader og snø de siste dagene. Egentlig herlig å komme til vinteren på Geilo. Det var en strålende dag i går. Og så har det slått over til litt snøvær i forkant her. Litt vind også, så det ikke så enkle sportslige forhold, men som Marit var inne på, det en utendørsidrett, og dette kan man fort møte også i en verdenscup. Ja, det bare å forberede seg på det. Geilo til fjells, og da kan vinden sige inn over arenaen. Maren Hjelmeset Kirkeide med kjempeform i går. En fantastisk siste runde også. Hun i rute, hun, til det som skal skje i verdenscupen i Østersund om 2 uker. Ja, var Norges beste kvinnelige løper forrige vinter da, med blant annet bronse fra denne øvelsen fellesstart i VM. Her Dorothea Vieri, som tok en ekstra sesong eller 2, nettopp fordi at det OL på hjemmebane da i februar. Hun gikk bra i går. 4. beste langrennstid hadde hun i går. Lotte Lie jo litt halvnorsk da. Skatval, Norge og Belgia, men hun representerer Belgia. Ellers så hadde hun kun vært aktuell på et norsk lag. Marte Krokstad Johansen på denne lista for å slå seg inn i verdenscupen. Var nummer 9 i går. Skal helst ha et enda bedre løp i dag. Det samme med Ragnhild Femsteinvik da. 16. plass i går. De har vel mer på lager. De må ha det. Må vise det frem nå. Tandervold skal selvfølgelig til Østersund. Vil ha selvtillit gjennom en god prestasjon på denne fellesstarten i dag. Nummer 15 var hun i går. Nummer 7 det Karoline Erdal som også aktuell. Og her gårsdagens store løper da, Marit Øygard, eller Hjelmeset Kirkeide vant, men på mange måter var Marit Øygard liksom den store snakkisen på Geilo i går. Fellesstart altså. 5 runder i en sløyfe på 2,5 kilometer.
4 skytinger, først 2 liggende skytinger og 2 stående, så dette er en vanlig fellesstart som ofte omtales selvfølgelig som skiskytingens Formel 1-øvelse. Dueller bør det vel bli, i hvert fall nå kampskulder ved skulder, kvinne mot kvinne etter hvert da, mellom 5 runder i sporet og 4 opphold på standplass. Nå er det bare sekunder igjen. Dorothea Wierer har ikke med seg sin lagvenninne Elisabeth Totsi. Hun går i Idre i Sverige. Står i midten her. Sesongens første fellesstart er i gang her under sesongåpningen på Geilo. Vi får kanskje en liten forsmak på hva vi kan vente i verdenscupen utover, og til et OL i Antareselva. Dette er en herlig øvelse å kunne bivåne det, så får vi se hvilken fart som settes på den første runden. Men jeg tror jo, Marte, at det er enkelte med kapasitet i sporet som tenker vi kan kanskje begynne allerede nå, at det ikke blir for taktisk første 2,5. Absolutt, de fikk jo en liten smakebit i går på hvordan de ligger an, så er det nok noen av de som går raske, som kanskje er gira på å sette opp farten, og ser ut som Dorothea Wierer er gira på å få bra fart her i starten nå, men jeg har jo vært gjennom løypa, og det er litt tyngre forhold i dag, fortsatt kjempefine forhold, men det har kommet et lite snølag oppå, som gjør at det glir ikke like godt, og det er litt tyngre å gå i bakkene når det har blitt litt oppgått, så jeg er litt spent. Det er en lang runde de skal gå 2,5 ganger. Men spørsmålet er jo om det er en ulempe å gå først under denne snøkonsistensen her. Ja, det er i hvert fall ikke en fordel, men det er et snødryss i lufta. Det er ikke sikkert det har så mye å si, men du får jo litt gratis med å ligge i rygg, men Dorothea er jo litt kjent med å egentlig bare sette ut i sitt tempo, og så hun gjør det gamle vanlige. Ja, og gikk bra i løypa i går, Dorothea Wierer. Altså, hun hadde for eksempel nest beste tid på første runden, bare Kirkeide var raskere, så hun er litt tilbake rent, skal vi si, fysisk i løypa her, Dorothea Wierer. Skjøt jo også fullt på leggen, men 3 bom på stående, Ola. Hva er det normalnivået hennes? Nei, altså, takt i fjor så hadde hun treffprosent på 77 på stående, da. Det er jo ikke langt unna det hun var på sitt aller beste. Slet på stående, så spennende å se hvordan hun takler dette her i dag, altså, for hvis hun fortsatt på en dårlig stående skyting, så er det litt jobb å snu dette inn mot verdenscupen da i Østersund og mot OL. Og dette er heat nummer 2 i gang. Ole Kristian, forklar. Ja, de er med i regnestykket, så derfor så tror jeg de både foran og både i heat 1 og 2 bør ha det litt travelt for sluttiden som gjelder, men vinneren bør jo være, og pallen bør jo definitivt være i heat nummer 1 etter seeding da. Her ser vi dem ute til venstre, Maren Hjelmeset Kirkeide, i midten Dorothea Wierer, og ute til høyre Lotte Lie da. De 3 som sto fremst her. Ganske tung stigning, de er inne her opp til denne langmota 1,1 kilometer. Dette her er jo det tøffeste partiet de går i. De har egentlig bare en skikkelig padlebakke, og i den bakken her så kjente jeg at snøen var allerede blitt litt sånn løs, og her er det å finne flyten og ikke stresse for mye. Det er fort gjort at det kan bli noen som har lyst til å prøve å komme fram og trykke på noen staver, men det ser veldig rolig og fint ut foreløpig. Ja, hvis du er litt bak i feltet, at du har et startnummer som gjør at du står litt bak i feltet. Nå er kanskje ikke du så vant til å være bak der, du var jo først hele tiden, men hvis du ligger midt i feltet der, og du er inne i denne mølje her, hvordan er det egentlig? Nei, det er litt sånn stressende, for det blir den såkalte trekkspilleffekten, at man kommer inn, det stopper opp midt i bakken, så må man rett og slett bare vente til det får litt flyt igjen. Så den første runden her handler bare om å ikke bruke for mye krefter. Det er et langt løp, så når du bare har is i magen, bare følge med i feltet, få en gratis tur, de som ligger litt bak, og så kan man gi på når man kommer ut på andre og tredje runden. Ja, du ser jo de med lave startnummer er de som er fremst i feltet her også, så det har ikke vært så mye justeringer i feltet foreløpig. Ser ut som alle går, skal vi si, litt disiplinert og litt kontrollert. De gjør det, men jeg tror nok jeg skal svare godt på det spørsmålet som Marte fikk der, for jeg har jo levd et liv bak i feltet. Og når du kommer inn i bratte bakker, så er det faktisk full stans, og det er trøblete. Over toppen så er det akkurat som alle foran deg har blitt borte. Dette er jo ikke noe Marte har prøvd, selvfølgelig, men det er tyngre å gå bak, så vet dere det. Ellers er det jo sånn, i en sånn trassé som det er da, det er jo mye kunstsnø som de går på her, som det er litt snø i lufta. Så er det ofte en utfordring, Marte, det å ha stor nok bredde i løypa da, i en fellesstart. Hvordan er det i denne løypa nå? Ja, løypa er ganske brei og fin, og når jeg gikk i stad, så du at det var ganske oppgått i midten, og når man ser på bildene her, så er det litt mer skarpere ut på kantene, så jeg tror det at de kom til å søke litt ut, for det er fortsatt ganske mye bedre gli ut på kantene, men
løypa brei og fin, og når de skal begynne på utforkjøringa her nå, så tror jeg det kommer til å gå veldig fint. Klarer seg veldig fint. Her er Ragnhild Femsteinevik med nummer 5, da, som glir litt opp på siden og ypper seg litt til Dorothea Wierer, men det er ikke noe sånn store skal vi si, uenigheter i feltet, selv om det begynner å sprekke opp litt. Altså, når gikk den langmota, fikk litt bølgende terreng etterpå, så blir det litt strekk i dette feltet. Ja, det er tungt å ligge bak og tette de lukene når de andre har fått opp snittfarten over kuren og begynt på en utforkjøring, så da blir det litt strekk her. Men Wierer har tatt ansvar på denne åpningsrunden, sikkert gått ganske jevnt og kontrollert, og liggende skytinga da, for å ta det positive ordet, det var jo helt på automat hos Wierer i går. Det gikk fort og feilfritt. Ja, det var en veldig rask. Det var en Wierer spesialserie, veldig rask og fin, og hun virker til det har fungert bra. Det fungerte jo også bra i fjor, da. Men fysisk er det en helt annen Wierer vi ser her, kontra det som var i fjorårssesongen. Så for å orden på stårskyttinga, så blir det hun og positiv med lov. Dorothea Wierer er en superstjerne i det internasjonale skiskyting. Sånn er det bare. Vi ser at Ingrid Landmark Tandrevold er fint med nå. Det var jo en liten nedtur for Tandrevold i går, får vi si, med en 15. plass. Hvordan tolker du det løpet, Ola? Nei, det var jo litt svagt både på stående, nei, 2 bom, men det er jo litt ikke bra nok, og langrennsmessig også var det jo 30 sekunder bak, da, så jeg tenkte kanskje gjennomkjøring, jeg synes det så spreker ut nå, akkurat i hvert fall på første runden her. Så er det en ganske frisk sving der, denne 180 grader, som det er jo for så vidt greit å være ganske langt fremme i feltet. Det er liksom alt mulig av vær her. Det er sol og kuldegrader og snøvær, men hva med vinden, Ola? Ja, akkurat nå er det jo helt glimrende forhold her, men når jeg kikker og sier bakover oppe i fjellet her, så er det jo helt hvitt, så plutselig kommer det vel en ny vindkule og noe snø her, men som sagt, nå er det perfekte sluttforhold. Dorothea Wierer er fremme, Ingrid Landmark Tandrevold, Karoline Erdal, Åsne Skrede, som gjorde et kjempeløp i går, Maren Hjelmeset Kirkeid, Ragnhild Femsteinvik, Emilie Kalkenberg, som også har mye å revansjere etter har slitt på standplass i går. Nå svinger de snart inn da. Ja, Kalkenberg ble nummer 41, bomma 3 på liggende, 1 på stående, har startnummer hvor ble det Kalkenberg? Nummer 9 her, og er fortsatt da med et toppresultat i dag i diskusjonen om en verdenscupplass. Begynner å snu litt mer, men vindmessig, kjempefine forhold. Så å si helt vindstille i det de er inne på natta, de fleste. Legger seg inn etter startnummeret de har på første skyting her. Wierer opp på skrudde her. Skal jo skyte fullt her, Wierer. Nå gjelder det for de norske å henge med fra start. Wierer bommer jo. Hun gjør det. Hun bommer venstre. Kirkeid bomber venstre også. Rett på Kirkeid på andre. Kirkeid bom over. Femsteinevik er ferdig. Og det er Øygard med fullt, og Kalkenberg fullt. 2 røster. Lotte Lia fullt, og Tandrevold for 1. Da blir det jo ganske stor justering i resultatlista nå. Ja, det ble bom på noen av favorittene her. Altså Wierer bomma på første skuddet. Og det er Femsteinevik som leder da foran Emilie Kalkenberg, Lotte Lie nummer 3, Klotens 4. Hvor stor blir avstand ned til de aller største favorittene? Hva med Hjelmeset Kirkeide? Ja, det var en dårlig liggende serie av Kirkeide. Dette her er bom venstre, ganske grov, en bom over oss, så det var slett ingen god liggende serie. 25 sekunder drøyt ned til Tandrevold, nesten 26 sekunder altså. Marte Krokstad Johansen 26, der har vi også Marte Krokstad Johansen, ja, og sammen med Kosmina. Men Hjelmeset Kirkeide fikk en litt frisk start på dette løpet. Så du noe, Marte? Nei, det har jo variert litt i vind, og det er litt stress når du kommer inn der og skyter alle sammen, så det var nok litt nerver. 50,9 sekunder bak etter første skyting. Da har hun faktisk litt å jobbe med her resten av løpet. Ja, både vinneren og fjerdeplasserte Åsne Skrede fra i går, de har begynt litt i andre enden i dag, da, som nummer 26 og 27 ut av 50 og 51 sekunder bak. De snur seg fort i denne idretten. Ja, og det er vel liggende skyting som er utfordringen, Ola, tross alt for Kirkeide. Ja, det var i hvert fall det i fjor, med 78 og 90 på stående, så nå er ikke helt ut av det, men klart nå er det avhengig av 3 fulle hus og stor fart i løypa. Har noe kontakt her. Ragnhild Femsteinevik er helt framme i teten av feilfri skyting. Viste jo god fart i løypa i går også, hadde sjette beste langrennstid. Det var litt på standplass da, med 2 bom på stående som ødela en topplassering for hennes del. Femsteinevik er avhengig av et løp helst inn i topp 6 og få en meritt i dag da, hvis hun skal gå verdenscup i Østersund. Ja, det er nok det. Det er jo
flere som underpresterte litt i går av de som vil ha denne billetten, men topplassering i dag, da bør det nærme seg, altså være blant de topp 6 i hvert fall. Dorothea Viere er nummer 14 ut etter skyting her med 17,5 sekunder opp. Så er vi ute i langmota igjen, og når feltet skal vi si strekt ut litt som nå, så kan vi kanskje få litt annen taktisk gåing her, eller Marte? Ja, nå ser du at det er Emilie Kalkenberg som er oppe og drar, og både Emilie Kalkenberg og Ragnhild Femstadvik er jo to av utøvere som kjemper om de plassene, så de må virkelig bare kjøre på nå og prøve å få så mange sekunder de kan. Det er jo litt ujevn løper, Emilie Kalkenberg, men potensialet er jo stort. Var nummer 2 på sprinten under sesongstarten forrige vinter for eksempel, og har definitivt potensialet til å gå en verdenscup. Ja, det er ståleskytinga som har vært hennes store utfordring hele veien, og det er flott start på Marit Øygard, så vi der da. Ja, hun er i kjempeform. Det er bare 4 sekunder bak ut fra skyting og er helt med fremme. Vi mangler jo noen av de store. Her har vi 2 av trenerne da. Sigfrid Massé til venstre og Patrick Aaberegger til høyre. Henholdsvis herretrener og kvinnetrener. Ja, Emilie får luke her nå da, så hun går bra i det partiet her i dobbeltdansen, og jeg synes hun presser bra på. Men går hun bra, eller er det litt overivrig i runde 2 av 5 her, Marte? Jeg bare spør. Nei, hun kjenner nok sikkert litt på press etter i går, at det var en grusom sprint for hos en del, og har nok lyst til å levere, så jeg håper at hun tenker på hva hun gjør, og ikke går med hodet under armen i dag. Ja, hun går lett på ski da, hun har en lett dobbeltdansvariant opp der, mens Femsteinevik har hatt mye tyngre måte å gå på. Begge er effektive, altså. Men det er ikke sikkert det koster fullt så mye som luka skulle indikere. Nei. Ja, vi får se. Men hold i hodet kaldt her, Kalkenberg. Det må et toppresultat til. Sliter litt Kosmina opp her også. Ja, Kalkenberg har jo kjørt flere høydeopphold nede i Font-Romeu i Frankrike. Men det har bra effekt av det da, og hatt litt konsulentbistand av Roger Gruben da, som har vært litt sånn levert treningsrapport til her. Og se bildet her da, gårsdagens vinner Maren Hjelmeset Kirkeide er litt på her da, presser i dobbeltdans opp her, men det er en strek i regninga og er såpass langt bak etter første skyting. Emilie går bra, synes jeg. Jeg synes hun presser bra over toppen her. Nå kommer Erdal og akselerer litt også. Hun gikk jo veldig fort i går, var nummer 12 med disse 3 strafferundene. Ja, nest beste 12 sekunder bak i langrennstid. Ja. Er det en fare for at det blir litt sukkrete snø og litt løsere etter hvert her, Marte? Det er det. Det var allerede det når jeg var og testet løypa før, og du ser det, de kjenner litt på, det kan være litt isete på innersvingene, fordi at det er litt vanskelig å se under sukkeret, så må være litt opps i utforkjøringa. På andre siden av elva da, nå er de ferdig med det, skal vi si, tyngste partiet, og er parallelt med elva, og etter hvert en 180 grader, så er det snart inne på stadion igjen. Står fortsatt fint, stødig og godt på skia her, Emilie Kalkenberg. Men det gjelder å ikke tråkke for hardt på gasspedalen heller da. Ja, jeg er alltid skeptisk tidlig i løp, men det er bare å motbevise det. Nå kommer Erdal og tetter den luka, får vel nesten med seg Femsteinevik og Lotte Lie der. 2 belgere er med i denne tettgruppa på 7. Det er litt typisk, det er sånn lettere terreng at du har en fordel når du kommer bakfra, siger inn på i bånd og utforkjøring og flata etterpå. Så det er lettere å få en luke i motbakkene sånn sett. Det er lettere å holde luka i hvert fall. Men Femsteinevik ble ikke med Erdal hele veien opp der, så ja. Erdal er i veldig god form, det ser vi jo her nå. Det viser imponerende avgangsform. Ja. Du hadde altså 1 bom på liggende og 2 på stående i går, og det tåler ikke selv Karoline Erdals, selv om hun er i god langrennsform. Ja, det er ganske åpent om disse billettene egentlig, altså vi får vite også at det er langt igjen av denne fellesstarten. Femsteinevik var, ja først skal vi kan ta Kirkeide selvfølgelig. Ja, hun var 50, og så var det 53 oppe i løypa, og tatt inn et par sekunder i letterrengen. Da viser vi Kalkenberg, som nå vel har begynt å omstille hodet på det som skal skje inne på stamplass runde nummer 2 her. Følges da Karoline Erdal med nummer 7, nummer 5 der, Ragnhild Femsteinevik, deretter Lotte Lie. Jeg er heldig med forholdet her fortsatt. Det er akkurat nå
helt vindstille. Det kommer litt mer snø nå, men det betyr ikke noe. Du må skynde seg å skyte nå. Ja, nå har det helt ypperlig. Flagget henger rett ned her, så det er ikke ofte vi har sett her i dag. Smilet var der hos Patrick Aaberge i hvert fall. 7 stikk da. Kalkenberg, Erdal, Femsteinvik, Lotteli, Synne Overund, Klotens og Øygard som kommer inn noenlunde sammen. Galtungskar, Fotstad og flere virer også 17 bak i inngangen. Snart på skyting 2. Det begynner bra her. Treff venstre, Kalkenberg. Bom ned venstre. Midt i. Og en runde Kalkenberg. Ja, Klotens er ferdig. Lotteli får en bom da Øygard klarer seg. Øygard fullt, ja. Og Steinvik fullt. Tandrevold var 18,8 bak inn her. Har 2 igjen. 1 igjen. Hva tar den? Nærmer seg nå. Ja da, god i liggende. Ingrid, dette er bra levert. Virer var jo så vidt ned med albuene på matta også. Tar inn mye. Gjør det. Og Kirkeid er 47,9 inn til skyting her, Ola. Ja, og her på skive 24 er det det. Det var det, men jeg har fått en bom der. 24, ja, den er der. Ja da. Og en grov bom over det siste. Nye 2 runder. Her har vi henne. Det blir tøft å følge opp seieren fra i går nå. Hun har satt seg selv i en vanskelig posisjon, Maren Hjelmeset Kirkeide. Det må egentlig være 2 fulle hus på stående da. Ja, men hun er en god stående-skytter. Ja, det er mulig. Men da blir luka stor til ganske mange gode utøvere, så seieren den synes jeg virker tilnærmet umulig for Hjelmeset Kirkeide. Hun har ikke travelt heller inn i strafferunden. Startnummer 1 der. Nei, Karoline Erdal da. Glimrende her. 6-10 eller foran Klotens. Femsteinevik 2,3 bak. Marit Øygard, andreplass løperen fra i går. Er 3,2 sekunder bak på 4. Dorothea Wierer 11,9 bak på 5. Tandrevold på 6. 19,8. Deretter Ragnar Fotstad, Lotteli. Emilie Kalkenberg da, som var først inn, går på 9. plass 22 sekunder bak. Så både Wierer og Tandrevold er jo i posisjon til å komme opp i teten, og så er det begynner å haste litt for Kirkeide nå. Ja, men er vel fortsatt i strafferunden. Jeg tror det. Ja, da er det straks på tur ut av strafferunden nå. Ja, det blir over 1,5 minutt. Det er ingen sjanse å hente inn det. Det går faktisk ikke det. Hun er 1,39 bak. Vi har jo snakket mye om vær og vind, og du ser jo at det er flere av løperne her som går med lapp under pannebåndet, som du ser på Erdal her nå. Det er egentlig for å skygge for sola, fordi at siktebildet det kan forandre seg litt, og sola kommer liksom rett inn fra høyre. Så det kan jo være en påvirkning for Maren Kirkeide at den sola har forandret siktebildet litt. Men du, ja, men det er ikke det, Marte, for det er et litt dårlig skyting hun har levert. Det er en bom venstre, bom over på begge serier, og det er litt dårlig gjennomført det har gjort. Men jeg har et spørsmål. Ja. For denne lappen her, altså det er jo gjerne bare noe papp. Hvorfor finner man ikke en bedre løsning? Den kan jo ramle ut. Det er jo det mest amatørmessige en skiskytter har, for alt annet er jo detaljer og millimeter og testing. Altså her er også en papplapp som skal lage skyggen. Ja, det er akkurat det det er i skyting. Altså i vanlig skyting så har du jo skygger, og du har alt spesialutstyr for det. Nei, vi er jo akkurat der på amatørnivå. Det må jeg si helt enig med deg, Kristian, at det ikke finnes en litt bedre løsning der. Men det er ikke noe amatørnivå på Karoline Erdal, altså, som går denne bakken lett i padling opp der, er jo en del av Team Havland. Lag som hadde suksess i går med 2 mann topp 6 på herresida der. Ja da, de Sæter og Drambal Borge var gode, og Erdal gikk fort i går, som jeg har nevnt, og hun var vel da den nest beste av disse som skal kjempe om billettene også, så Karoline i hvert fall halvgodt. Det er velgodt her, altså. Det går fint. Og Havland har kjørt 2 høydeopphold som du var inne på her. Et da i Bessans i Frankrike, det andre i Font-Romeu, som for mange er det nye favorittstedet, sammen med Belmeken i Bulgaria. Kanskje de 2 beste plassene for høydetrening, Ola. Ja, Belmeken er i hvert fall veldig spesielt, Torgeir. Vi har jo der, så det vet vi alt om, men Font-Romeu har ikke jeg vært i, men det er rapportert så veldig fin terreng, veldig bra å trene der, og det franske laget trener jo veldig mye der. Ragnhild Femsteinevik med nummer 5 da, har Marit Øygard i rygg. De klarer seg bra. Det er 15 ned til Femsteinevik og nesten 16 til Øygard. Wierer 16,9. Det betyr at Wierer har gitt fra seg 5 sekunder fra skyting.
Og opp til dette punktet til Erdal, så Erdal går bra, altså. Men nå det jo Karoline Erdal som gjør Kalkenberg-rollen fra forrige runde da. Drar til i tet, for alle taper jo bak der. Ja, Tandrevold 18,7 bak, hun var 19,8, så Tandrevold går litt fortere enn Erdal nå. Det skal vi ta med oss. Ja, så det Erdal sin store akilles her, det jo ståleskyttinga. Den har jo vært veldig variabel da. Treffprosent hadde vel i fjor så vidt under 80, så det har vært jobbet veldig hardt med å få orden på det da. For jeg må takle det komme inn her på skiveien etter hvert da. 23, Tuva Ås Strete da, Hønefoss skiskytterklubb, en del av Team Konsto. Skyter fart gjennom svingen her, og Klotens var vel nummer 8, var det på VM-sprinten. Det jo ikke noe dårlig utøver, hun går ifra i tet her heller, Karoline Erdal. Vi får jo noen internasjonale målestokker her, vi mangler jo Frankrikes sterke mannskap, vi mangler Vitozzi, og vi mangler Franziska Preuss da, verdenscupvinneren sist sesong. Hvordan det med Preuss egentlig, Marte? Jo, hun har hatt litt problemer med hånda, har måttet operere hånda og slitt litt med stående skyting, for hun skyter litt annerledes og holder geværet annerledes, så håper at hun kommer få til den stående skytinga før verdenscupen starter. Jobber litt i friskjøting da langs elva. Det jo en litt sånn fartsfylt løype egentlig. Det å ha god teknikk og skape fart i dette flatere terrenget jo en nøkkel da, i en løype som dette. Men det jo en fryd å se på Erdal gå her. Hun danser så fint og går så lett opp på terrenget. Hun skaper fart på hvert skyv. Det gøy å se. Ja, bare Maren Hjelmeset Kirkeide gikk altså raskere i løypa i går. Og Karoline Erdal har gjort denne runden veldig bra, både fysisk og teknisk. Og det vel 1-10 skiltet du må opp med da, Marte, på dobbeltdansen til Erdal der. Ja, det nærmer seg tieren der. Altså, jeg synes det var veldig gøy å se. Du ser jo få dynamikk og gå så lett og fint, mens andre utøvere bruker litt mer krefter i samme terreng. Dorothea Wierer har tapt 1,5 sekund fra toppen og ned til dette punktet. Kalkenberg har tapt sekundet, mens Tandrevold har gått inn 7/10, så det Tandrevold altså, som går så vidt fortest nå, så vi skal absolutt følge med Tandrevold. Hun tok jo en dobbel under sesongstarten i fjor, da det var på Sjusjøen. Ikke noe dobbel i år, men det kan jo bli 1 seier. Det kan det bli, absolutt. Og da det jo ståendeskyting og Tandrevold også, som har vært litt spørsmålet fra tidligere da. Det må vi huske på. Og fortsatt lett og fin dobbeltdans inn her. God timing i bevegelsene. Så det jo sånn tilsynelatende, så skal jo ikke dette ha kostet for mye. Nei, svinger vi inn her nå da, under helt perfekte skjøtteforhold. Nå det helt vindstille. Så akkurat nå Erdal litt heldig med skjøtteforholdet. De andre får det like bra. Ja, det klart, akkurat nå før tredje skyting så ligger Karoline Erdal veldig godt inne til å banke inn en plass til verdenscupen i Østersund. Men vi bare ferdig med 2 skytinger. Det det. Det nå det begynner å dra seg til oppe i topplokket også. Har 15 sekunder ned til Klotens og 19 til Wierer. Det offensiv nok nå. Det står for lenge. Kommer langt over første. Om venstre. Ja. Opp. Om under. For der da. For lenge. Og ny bom 4 runder. Ja, da sprakk hun fullstendig, Karoline Erdal. Ja. Men Klotens bommer, Wierer bommer. Steinvik og Tandrevold farlig nær nå. Øygard bommer vel ikke da. Neida. Øygard har fullt. Ja, flott ser jeg Øygard igjen da. Ja, Tandrevold får en bom på siste. Men Steinvik og Øygard ut i tet. Tandrevold med en runde, ja. Kalkenberg kan klare seg med 1. Ja. Det gjør hun. Da hun med i kampen. Ja, det. Og Lotteli står lenge her, jobber og får litt mer vind, men det fyller. Dansken, Gudman de Berstad, det fullt hus. Ja, det bra. Ja, det oppe i topp 5-området, må det bli det når de klokker ut her. Steinvik Øygard har svingt ut 17 til Wierer. Arnekleiv har ikke snakket så mye om, har 2 nede, men så kom bommen igjen. Får det ikke til Juni Arnekleiv, og World Cup-plassen henger jo en meget tynn tråd. En grobom over der da på sitt tredje skøtte. Så Juni Arnekleiv, ja. Hun trenger et resultat, altså. Hun var med 14 bare i går. Fortsatt muligheten Kalkenberg. Det 36 opp, og mange av de foran jo enten fra Danmark, Belgia eller forholdsuttatt, så Kalkenberg henger med. Og hva med Kirkeide? Gårsdagens vinner var 1,57 bak interskyting. Ja, matta nå det ikke det. Jeg ser ikke skive det på. Det 26 til 27 da? Det 27. Ja.
Ragnhild Femsteinevik leder halvsekunder foran Marit Øygard. Dorothea Wierer 17,7 bak. Lotte Lie 21 bak. Klåtens 23 bak. Så er det Anne de Berstad 24,4 bak. Tandrevold 25 sekunder bak. Hun har kontrakt. Så ble det en runde på Kirkeide. Bom på siste skuddet. Bom i høyre. Det ble ikke den store dagen for Kirkeide. Det ble en ordentlig nedtur for henne. Det var det. Hvorfor tror du det svinger så mye, Marte? Nei, det er litt sånn i sesongstarten, og hun hadde en kjempeopptur i går og leverte et superløp. Hun er fortsatt ung, hun er bare 22 år, så at det kommer til å svinge litt i løpet av sesongen, det må vi nok rett og slett bare regne med. Femsteinevik og Øygard 1 og 2 har altså klart seg med 3 fulle hus. Det er jo nøkkelen. Ja, de ligger godt an i billettrekka da, med retning verdenscup. Femsteinevik 16 i går med 2 bom på stående. Fullt hus på liggende er der oppe. Det er litt svagt løp av Martin Oksad Johansen, som egentlig er veldig god fellesstartløper. Altså 3 bom på henne. Det er overraskende for meg etter så gode fører. Og Karoline Erdal da, som gikk så lett og fint på denne tredje runden. Det ble en tøff opplevelse på standplass. Kanskje hun kjørte litt for hardt på den runden da. Hvordan tolker du det, Marte? Nei, du så kom inn og var urolig, ristet mye, hadde store bevegelser i børsta, fikk det rett og slett ikke til å sitte, så jeg er litt spent på den langrennsfarten. Hun gikk bra, hun brukte mye krefter, så gikk hun kanskje litt fart inn, fikk litt mye bevegelser, jeg er usikker. Det er i hvert fall Skrautvård og Marit Øygard som er først opp denne bakken da, med Ragnhild Femsteinevik på hjul. De skifter litt på dra kanskje de to nå. Ja, de bør det. Wierer var 17 bak, virker som hun er kanskje nærmere, selv om Kneika er seig. Men Femsteinevik hever seg fra i går, skjønner alvoret hva toget til verdenscup angår, og Marit Øygard. Se her da, Tandrevold! Ja, se på Tandrevold. Det er noe helt annet enn de andre. Du ser hun angriper løypa mer enn de andre. Det er mer punch i gåinga til Tandrevold. Hun har jo sagt det at hun trives veldig godt på Sjusjøen, der det har vært sesongåpning i 12 sesonger. Altså i den forstand at løypa passer henne veldig godt. Hun er mye mer usikker på denne løypa, om den står like bra til henne, men her går hun fint. Men nå må noen forklare meg hvordan det er mulig å ta inn 25 sekunder på 1100 meter. Ja, det er jo en kombinasjon av at Tandrevold går fort, og så går det rett og slett ganske beskjeden foran her. Og så er det spørsmål, går Tandrevold på hardt nå? Skal innføre den siste stående serien. Jeg synes hun presser veldig hardt. Hva tenker du der, Marte? Ja, hun presser veldig hardt, og nå kommer vi inn i et lettparti, og vi vet at Ingrid Landvak Tandvold er ekstremt god til å kjøre utfor og ta svinger, så hun kommer nok til å bare suse forbi nå, men jeg håper hun har kontroll. Hun får fortsatt litt tid til å hente seg inn i rett før skyting, så jeg er ikke så bekymret. Ja, hun starter 7,4 sekunder bak Wierer ut på denne siste runden. Hun har tatt inn Wierer, så også Wierer går bra, altså. Ja. Det er to av de virkelig store stjernene nå, Tandrevold og Wierer, som presser helt på grensa tøft. Det gjør også Kosmida. Jeg synes ikke den langrennsformen vittner om noe OL-gull, det altså. Nei, det er jeg helt enig, men hun har vært veldig god til toppeform i OL tidligere, Torgeir. Ja da, det er nettopp det. Hun er en mesterskapsløper, og særlig en OL-løper, så vi skal aldri avskrive Kosmida. Men jeg skulle skryte av Øygard for å holde seg feilfri her, men allikevel, Ingrid tok altså inn 25 sekunder på 1100 meter. Ja. Jeg synes det er elleville tall, og Anne Bunemann de Beers, også fra Danmark, tok jo også inn 17 sekunder til Femsteinevik og Øygard på 1100 meter. Ja, altså, poenget er at det er jo en kombinasjon. Det er ikke bare at Tandrevold går fort der. De har gått veldig løst, ja, altså, de to front, både Øygard og Tandrevold. Nei, Øygard og Femsteinevik. Ja. Men det kan jo være de som smiler bredest til slutt, da. Ja. De bruker huet, de er feilfrie så langt, og kan gjøre det igjen, men det er høye sifre. Men nå har de hengt seg på, Ingrid, og hun har i hvert fall flinka til på denne fjerde runden. Ja, jeg synes det er bra at Tandrevold kjører. Hvis vi tenker World Cup på internasjonalt, så ligger jo lista ganske høyt. Du må tørre å gå såpass fort som det er, selv om du ligger kanskje i grenseland for å tåle det skytemessig. Skal du bli olympisk mester individuelt, så må du gå såpass fort som Tandrevold gjør her. Veldig god i enkeltdans, veldig god i friskjøting, og dette lette terrenget som det her. Har også jobbet mye med dobbeltdansen, hvor det er mer stabil overkroppen, mer i fartsretningen, og det sitter i hvert fall rimelig bra her. Jeg synes hun flyter bra her nå, og du så hvor god hun var i den friskytingen før hun begynte i dobbeltdanspartiet. Da skaper hun fart. Hun er verdens beste på det. Hun er det.
Og Wierer legger seg bak. Det er en luring Wierer også. Ja, det blir spennende å se Wierer på siste stående. En Wierer spesial. Da kan han fort fint ut disse 3 andre her. Men jeg kan jo minne om at hun skjøt 3 bom på stående i går. Ja, da er jeg enig. Så her kan det svinge alle veier. Ja, hva er en spesial i 2025 da? Ja, det får vi snart svaret på her. Her ser vi Lotte Lie, og så kommer Emilie Kalkenberg bak der igjen på 7. plass. Hun ligger i en fin angrepsposisjon da, med tanke på verdenscupbillett. Ja, er kan være topp ålreit 6. å gå litt under radaren inn til en siste stående på fellesstart. I praksis er det 2 ledige plasser. Altså Tandrevold, Kirkeide, Knotten og Øygard med løp i går. De 4 er klare for World Cup i Østersund, men det er 2 til som slåss om de billettene. En topp 6-plassering her, da er du langt på vei inne i troppen til Østersund. Da tror jeg nok Femsteinvik tenker litt på det og kjenner litt på det. Og Kalkenberg ligger og vaker i vannskorpa med posisjon 7 før siste skyting her. Når Tandrevold har gått så fort, både i langmotet her og i de lettere tegningene etterpå, så prøver hun nok å roe det litt ned her nå, Marte. Ja, jeg synes hun gikk rolig her nå. Hun var nøye med å ta opp brillene tidlig og for å omstille øyet, så det blir spennende å se hvordan hun takler presset og står på skiveien. Tandrevold, Wierer, Øygard og Femsteinvik har det beste utgangspunktet nå for å ta denne fellesstarten. Ja, hvem vil ha skiveien der? Jo, Tandrevold ser ut til å gå mot den. Kanskje er det Tandrevold mot Wierer også et OL i februar. Det kan det fort bli. Står de nesten med øyekontakt her. Stritt i beina nå. Tandrevold stiller seg opp. Det blir en mye kjappere stilling. Øygard er raskest i gang. Jeg skyter jo flott her. Femsteinvik. Wierer en runde. Øygard fikk 2. Tandrevold da. Tandrevold tar det. Hun slår tilbake etter mist i går. Hus også på Femsteinvik. Det blir kjørt på siste runde der hvis Ragnhild orker å henge på Ingrid nå da. Men nå kjører jo Tandrevold ut her og får denne luka. Det var en voldsom opphenting på denne 4. runden altså. Hun har gått skjorta av de andre på denne 4. runden. Er det dansk tredjeplass? Ja, Lotte Lie gikk ut foran. Ja, Lotte er foran. Ja. Og Wierer kommer der også. Ja da, det blir 16 sekunder. Og Kalkenberg får 3 runder på sin serie. Ja, da blir det litt som i går da, at det sprekker på stående. Ja, Erdal. Kosmina fyller i hvert fall, men hun har vanligvis en ganske svak siste runde. Ja, det er for langt frem da. Erdal for 2 runder da. Det var sterkt. Men se på Arne Kleiv og Krogstad Hansen nå da. De kan faktisk gå forbi et par av de andre de kjemper med om verdenscupplass her. Det er rett og slett 2 ledige plasser til verdenscupen. Arne Kleiv får en runde hver. Ja, gjør det. Det er for dårlig. Ja, det er egentlig rett og slett for dårlig. Men Tandrevold gjør et bra løp, går ut 3 sekunder foran Femsteinvik da. Det bør jo egentlig Tandrevold ha kontroll på. Jeg tror dette blir klaring for Tandrevold. Hun så tendensen i stad, at jeg tror nok Ingrid kommer til å øke og gå ifra Ragnhild ganske fort. Og det svinger voldsomt til skiskyting. Kirkeide vi så der vant jo etter meget sterk avslutning i går, mens i dag har det meste gått skeis for Kirkeide. Og bommer nesten på stallingen til første skjøtte Kirkeide. Ja, får et nydelig svar Tandrevold her da. Var sikkert litt revansjesugen etter misten i går. Hun gikk jo ganske fort på runden, altså før denne 4. runden også, gikk fort på slutten, så hun har hatt bra fart i løypa Tandrevold da. Ja, det var en kjempeopptur for for Tandrevold på 9 treff her altså. Ja, på stående, ja. Ja, det er det du... Ja, jeg har fokus på det liggende, mener jeg at du er mer god nok, så det er å bygge den selvtillit på stående, det er kjempeviktig. Her kom 2 av stjernene inn da, på skive 1 og 2. Tandrevold og Wierer. Tandrevold taklet det bedre enn Wierer. Dra på seg en masse selvtillit med den serien der. Og så skal de ut i langmota igjen. Men det er imponerende av Femsteinvik, jeg må si det. Hun er en bedre skytter nå enn hun har vært tidligere. Er nummer 2 altså. Vi må vel bare si at Ragnhild Femsteinvik, vi får ønske henne god tur til Østersund ved Ola. Det kan vi absolutt gjøre. Hun er helt klart inne her nå, som den 5. Ja, sammen med Marit Øygard fra i går da. Da er det 1 ledig plass igjen. Ja, og det er Øygard gikk ut på 7., 46 bak, men har toppresultatet fra i går med den fine andreplassen der. Ja, prøver å holde luka til Tandrevold. Tandrevold kom lovlig langt fremme med overkroppen der, så hun merker det litt altså. Men jeg synes Femsteinvik står fint imot og seiler jo mot. Ja,
Det begynner å røyne på nå, Marte. Ja, det koster nå, men nå er de snart på toppen før de svinger inn. Og Ragnhild er jo god i lettpartiet, så jeg tror dette skal holde inn til en fin pallplass for Ragnhild. Bare nevner at de med startnummer utenfor 30-32 her for eksempel, de er en runde bak da, så at de er ikke i kamp om andreplassen her, for det er det Femsteinevik som er, og hun må jo bare passe seg for Wierer, Lotte Lie og Anne Bynman de Beige. Ja, det skal holde. Det var 16 til Wierer og 17,9 til Lie. Kosmina har jo 41 bak, mellom der de Beige da 19,9. Ja. Veldig bra løp av de Beige, som da på en måte er Danmarks nye storløper. Ja, hun var blant de beste i Norge. Har vel kun rukket å være reserve til IBU Cup. Bytta til Danmark, og akkurat nå kunne vi jo trengt andre på laget. De drømmer jo med stafettlag, altså. Ja, Danmark i VM i Holmenkollen i 29. Vi ser at Dorothea Wierer har for eksempel tapt over 8,8 sekunder til Tandrevold hittil på denne runden. Så jeg synes farten i løypa til Tandrevold er oppløftende. Det er et lite dansk sjokk i dag da, Ola? Ja, det er det. Jeg synes det er veldig moro. Hun har aldri fått sjansen, vært som du sier, reserve nesten på IBU Cup. Nesten. Jeg synes det er fornuftig å ta det valget, og nå starter vel IBU Cup, og så etter hvert så opp i verdenscupen da. Hun skal gå Ruhpolding, og så er målet OL-billett da, på IBUs wildcard-kvote. Jeg ser Tandrevold bare fosse fram ute i løypa. Han slakker ikke av i det hele tatt. Hun er liksom, ser ut som hun er bestemt rett og slett på å gjennomføre et godt løp. Bra det, ta med seg dette med enorm selvtillit mot Østersund, Ingrid, som ikke har noe uttakspress på sine skuldre. Dorothea Wierer her da, synes hun viser tross alt litt oppløftende takter. Ikke minst i løypa så har hun et grunnnivå som er såpass høyt nå, Ola, at det kan jo bli noe medalje ut av dette her i OL. Ja, det kan absolutt gjøre det, og vi skrutt sammen litt bedre skytterformer, men det er i hvert fall helt mye bedre trent Wierer vi ser, og det må vi også si. Tandrevold ser i bildene her. Ja, herlig. Hun har jobbet mye med dobbeltdansen da, som hun viser her til denne sesongen her. Stabil i overkroppen. Prøve å få alle bevegelser da i fartsretningen, og hun lykkes bra med det. Dette er bra gjennomført altså av Tandrevold. Dette er et fart i løypa som er høyt oppe internasjonalt. Det tør vi påstå. Og du ser at hun går med energi i gåinga, og det synes jeg er gøy. Nå er det på slutten av løypa, det siste runden, og samtidig har hun liksom mye energi i gåinga. Det er gøy å se. Ja, 15 er det ned til Femsteinevik. Husk at det var bare 3 ut fra skyting, og Wierer stakk ut 16 sekunder bak. Men Wierer har faktisk tatt inn et halvannet sekund nå fra toppen og hit. Det er jo helt annet nivå på Wierer mot det så i fjor, da. Det er ingen tvil om. Det er bra. Da var det ingen pallplasser. Fjerde var vel det beste på Dorothea. Ja, det var vel hjemme på hjemmebane, var det ikke det? Jo, det var vel det. Ja, hun med 16 seire fra tidligere, så hun har lyst på mer i en OL-sesong. Men her kommer Ingrid Landmark Tandrevold da, som er i ferd med å gjennomføre et veldig bra løp. Her holder Ragnhild Femsteinevik, Dorothea Wierer, Anne de Beige og Lotte Lie på behørig avstand. Jeg tror Wierer har prøvd å angripe Ragnhilds andreplass her også, hatt den ryggen og gå litt etter, men det skal vel stå seg som det var der 500 meter før mål, og da er det vel bare for Ingrid å nyte det som har vært et helt nydelig løp i sesongstarten her. Hun vant jo fellesstarten under sesongåpningen på Sjusjøen også i fjor. Da var det jo målfoto med Maren Hjelmeset Kirkeide. I dag kommer hun i ensom majestet, kan kikke seg litt til siden. Fikk en smell i går da, men i dag slår hun tilbake. God fart i løypa, gode skytinger. Her får hun med seg masse selvtillit inn til verdenscupen i Østersund. Hun er definitivt en medaljekandidat i OL, Ingrid Landmark Tandrevold. Ragnhild Femsteinevik, vi tar av oss hatten for henne. Ja, hun hadde presset på seg i dag, og hun leverer altså med 20 treffere feilfri på skytebanen, og da er det vel bare å pakke da. Ja, god tur til Østersund. Ragnhild Femsteinevik holder altså Italias store stjerne Dorothea Wierer bak seg. Wierer inn på tredje, og så ble det litt luke på slutten i den kampen om og så er det litt dansk skrell her, altså, det må vi bare si. Dette her er jo kjempegøy for danskene som er glad i skiskyting. Ja, de fikk et lite danssjokk i går, men det var i fotball i negativ forstand. Her får de et sjokk i positiv forstand, Danmark. De får satse skiskyting fremover de nå.
det var vel å ta i. Ja da, de danskere da bitt, de vel gode på banen senere også. Bra Lotte Lie da, 3 går 5 i dag. Hun en virkelig stabil løper i toppen internasjonalt, Lotte Lie. Kosmina. Ja, klar fremgang, synes jeg. Det ikke dårlig det der, altså. Det ikke dårlig, altså, når du vet hvor god er de formtopping. Nei, du har tapt 20 sekunder da, til Tandrevold på siste runden. Det skal vi ta med oss, men hun kan ofte tape mer enn 20. Og så det Marit Højgaard da, som smelte til med andreplass i går, var altså veldig nær å vinne rett og slett løpet i går. Gjør nok et bra løp her. Marit Højgaard skal selvfølgelig også til verdenscupen i Østersund om 2 uker. Det 2 strålende i går, og et godt resultat i dag, så jo den grei. Åsne Skrede følger egentlig fint opp fjerdeplassen fra i går, og 8 i dag. Og så Karoline Erdal som var lenge med, men en skyting ødela mye for Karoline Erdal. Og Marte Krokstad Johansen også litt på her, han blir topp 10 da. Ja, vi har vel egentlig 5 klare nå til Østersund, men hvem blir den 6. da, Ola? Ja, det ikke så enkelt å se noen, for ikke jeg ser det da. Kalkene bak der, ja. Men altså, Erdal var 12 i går, og Krokstad Johansen 9, var det ikke det? Så og nå det Erdal foran Krokstad Johansen i dag, 9 og 10. Jeg vet ikke om det matematikk her, ja. Men det jo internasjonale navn foran. Det jo 6 beste norske som et B-meritt, så Marte Krokstad Johansen fikk jo da et B-meritt i går. Ja, gjør det. Så kanskje det vipper i hennes favør da. Ja, jeg vil tro det gjør det. Det gjør jo også da med dansker og belgier og alt mulig her, så gjør jo også Erdal det i dag da. Og hvor ble det av Maren Hjelmeset Kirkeide? Hun var altså, står med 7 bom her. Ja, han 2-2, 1-2, ja. Ja, det ikke akkurat noe betryggende inn til verdenscupen det. Vi må ta med seg løpet fra i går, tror jeg. Han kommer bak i bildet her da Maren Hjelmeset Kirkeide. Det svinger i skiskyting. Hun vant altså i går etter en formidabel opphenting på slutten. I dag går det meste på tverke. 7 bom altså. Og har vel gitt opp litt ute i løpet. Det har vært en litt sånn halvinspirert Maren Hjelmeset Kirkeide på slutten her. Men jeg bare legger inn der da, Ola og Marte der. Hvis Marte Krokstad Johansen har vel egentlig, hvis det tar bort dansker, italienere og belgere og alt her, så har jo hun 2 baby. Ja, så det bør jo være den plassen da, men jeg skal ikke gå i noe tog angående uttak i år, ja, altså. Jeg tror du ganske trygg på det, Ole Kristian, at du har helt rett der. Ja, og så det bra løp på nummer 31 som da starter i heat 2. Camilla Zuk kommer til å gå inn topp 15 med dette løpet her. Ja, han gått inn nå. Det jo 1,5 minutt bak hun startet, og det skal jo trekkes av. Men ingen kan gjøre noe med Ingrid Landmark Tandrevold denne dagen på Geilo. Sendingen sponses av energi- og teknologikonsernet Eidsiva, regnskapsprogrammet Fiken, Natre, vinduer, balkongdører og heve-skyvedører, og Ris bilglass, skifte og reparasjon av bilglass. Ja, her står dagens vinner på fellesstarten, Ingrid Landmark Tandrevold. Hvordan det å vinne i sesongåpningen? Ja, det var veldig gøy. Jeg vet ikke om en noensinne liksom har stått på en sånn siste stå med mange andre og fått det til, så det var ekstra gøy. Ja, fortell om den siste stående inn på skive 1. Ja, jeg ble litt ivrig på den runden før. Fikk veldig gode sekunderinger og gikk jo med hodet under armen, og det jo ikke første gang det har skjedd. Og så var det litt vind fra høyre, så det lønner seg egentlig ikke å stå på skive 1, og det skjønte jeg jo, men det var ingen av de andre som ville ta den skiven heller, så da tenkte jeg bare å måtte utnytte muligheten og prøve å utfordre meg selv. Hva betyr det for deg og selvtilliten din å fylle på siste stående? Det var skikkelig gøy, og særlig i dag hvor jeg da får 2 bom på siste skudd, som liksom det fy av trenerne, og så klarer jeg å rette det opp på neste serien. Så var det en skikkelig boost da, det må jeg si, å gå ut på siste runden og høre at det var Ragnhild som var bak meg som skjøt 20-treff. Det var med kniven på strupen sånn som hun hadde i dag, og gjøre det så utrolig imponerende. Ja, Marte, hva synes du om skytinga til Ingrid i dag? Nei, det var så
gøy å se. Så du sier den kampen, hvem skal gå på skiveien, men jeg liker den offensiviteten. Du bare tar den, går inn, du skyter med Dorothea Wierer, og klarer å bare holde hodet kaldt og bare gjøre det du skal. Det var kjempegøy å se på, Ingrid. Takk. Og så i løypa da, det så jo ut som det svarte. Hvilke svar fikk du der? Ja, du vet, jeg er jo ikke sånn ung og lovende som Maren lenger, så i dag var det litt lengre distanse, og da var det liksom som om dieseldyret våkna etter hvert der, og kunne bare gå jevnt og hardt over tid. Det er det jeg liker aller best. Hva skal du gjøre nå frem til verdenscupen i Østersund? Nå skal jeg hjem, og så skal jeg slappe litt av og lade hodet, legge frem meg børsa og få litt tid hjemme før man skal være 3 måneder på veien. Hvordan er selvtilliten etter åpningsrennene her? Den er bedre i dag enn den var i går, men jeg er stolt over hvordan jeg har gjennomført og hvordan jeg har kommet inn i disse konkurransene, og jeg tror at det kommer til å bli bedre og bedre. Da ses vi i Sverige, da. Gjør vi! Ja, Marte, du er inne på det. Hun leverer her. Og så skal vi rett over til noen andre som virkelig leverer i dag. Og hun kommer i dag med et stort smil. Ragnhild Femsteinevik, hvordan var dette? Nei, i dag føler jeg skikkelig fikk til det jeg har trent på skytebanen i år. Ja, for det er 20 treff. Hvordan får du det til? Jeg vet ikke, jeg har aldri fått det til før, så jeg er bare helt i himmelen. Ja, hva tenker du da det siste skuddet da går ned? Nei, jeg bare, hæ? Bare på ekte, liksom. Jeg følte jeg jobbet skikkelig for spesielt de 2 siste skuddene, så jeg er drittfornøyd. Altså er det jo sånn at du har hatt litt press på deg før denne fellesstarten. Hvordan har du følt på det? Ja, men i går var jeg litt sånn, ja, men det er fint å dra til IBU-cup, jeg liker å bare til, ja, det går bra. Så jeg prøvde liksom å bare, da gjorde ingenting, og da ikke gikk bra på en måte. Hvor skal du nå? Jeg håper jeg skal til Østersund, det er veldig fint der også. Ja, våre kommentatorer, altså Marte, du er vel enig i det? Ja, det er bare å pakke kofferten. Du skal til Østersund, Ragnhild. Det er bare å forberede seg. Det kan jo ikke være noe tvil i det. Nei, jeg håper det. Det var litt segt i dag, men jeg håper formen kjenner seg litt etter hvert. Ja, hva betyr det på en måte å lykkes i en sesongstart? Det gir jo veldig trygghet at liksom da jeg har trent på sittet ganske tidlig i sesongen, så det er gøy. Hva kan du jobbe med videre nå da, før det virkelig braker løs? Nei, jeg må prøve å gjøre et eller annet smart sånn at formen blir litt bedre etter hvert. Ja, for den føles ikke helt der ennå? Nei, i dag var det helt forferdelig egentlig, men satser på at det skjer seg med litt avkobling og litt trening og litt sånne ting. Tusen takk. Takk. Her har dere lista fra fellesstarten da på Geili. Ingrid Landmark Tannervold vinner denne øvelsen i sesongstarten, akkurat som hun gjorde for 1 år siden. Gjør et bra løp, 2 bom totalt på 4 skyttinger. Ragnhild Femsteinevik med et kjempeløp, revansjerte også fra i går, og får helt sikkert verdenscupbillett ut av det. Setter Dorothea Wierer fra Italia ned på 3. plass. De Besch, halvnorske De Besch da, som går for Danmark nummer 4. Lotte Lie, halvnorsk det også, som går for Belgia nummer 5. Kosmina Slovakia, Marit Øygard, Åsne Skrede, Caroline Erdal og Marte Krokstad Johansen. Emilie Kalkenberg, som preget løpet lenge, ender nummer 11 til slutt. Med 5 bom, og da ser vi hvor skoen trykker i det løpet, dessverre. Og det gjorde også for Maren Hjelmeset Kirkeid i dag. Nummer 20 bare, gårsdagens vinner med 7 bom av 20. Hun hadde ikke noe å bevise da, så falt hun ut av det tidlig, og da gikk vel kanskje lufta litt ut av Kirkeide underveis her. Og nå er det jo 2 ganger 30 som har gått fellesstart, og da har de slått sammen lista. Ja, fin fellesstart fikk vi på Geilo under fartsfylte forhold. Lett snøvær i lufta. Det er som det skal være det på vinteren. Det er kuldegrader, det er snø, sol, litt krevende forhold. Og det her fikk de brynt seg ordentlig, altså. Og Ingrid Landmark Tannervold taklet det best av alle. Maren Hjelmeset Kirkeide prøvde seg, men det var liksom litt på hæla fra start og ble jagende bak der og ga mer eller mindre opp etter hvert.
Karoline Erdal preget også løpet en stund. En serie ødela ganske mye for hennes del, men får en brukbar plassering. Gjør det, men det er 6 strafferunder i dag under Aura etter skyteforhold. Det er jo flere som har truffet, alle 20. Har 12. plass og 9. plass da denne helga Karoline Erdal. Her ser vi Ragnhild Femstad Enevik som måtte prestere i dag og blir altså nummer 2. Det holder i massevis for verdenscupbillett. Og Ingrid Landmark Tandrevold dundret til på siste runden. Dro med seg Dorothea Wierer, men det var fart i bakkene her. Og ikke minst det at hun taklet siste stående her, det er viktig for Ingrid Landmark Tandrevold, også gjennom verdenscupvinteren, og ikke minst under OL. Så var det så bra trøkk i løypa. Ja, hun sto denne distansen bra og var rå i dag, Ingrid. Altså. Våre 2 største stjerner leverer da hver sin dag. Maren Hjelmeset Kirkeide i går, Ingrid Landmark Tandrevold i dag. Mens Karoline Knotten valgte å stå over, kjenne litt i luftveiene da, og valgte å stå over dagens løp. Det er bare å juble for Ingrid Landmark Tandrevold. Det kan bli mye å juble for denne vinteren her. Dorothea Wierer, third today. What kind of answers have you gotten this season opening? I think it was quite good. Of course, we had the training camp here, so we didn't prepare so good the races, but I think it was quite good for me. Of course, the shooting was a little not perfect. I had some back problems the last days, but I hope to fix it for the World Cup. What can we expect from you this season? Oh, I don't know. I have a lot of up and downs, and also the preparation was quite tough for me. I had a lot of things to do, and so it's not easy to organize everything, but I hope it will be good for Olympics, but it's still missing 3 months, so it's long. Yeah, because we have to mention the Olympics at home for you, which I assume is the reason you're still in this circus. Yes, I'm looking really forward. I think it will be really nice to finish my career at home where everything began, and I hope I can enjoy it, and then we will see. We wish you good luck, and we'll see you again soon. Thank you. Ja, det står flere på rekke og rad her. Er Maren Hjelmeset Kirkeide som kanskje ikke er så fornøyd som de vi har snakket med. Strålende dag i går. Hva skjer i dag, Maren? Det ble alt for mye bom i dag, men det sånn som skjer. Ja, har du noen forklaring på hva som skjer på standplass der? Nei, jeg tror ikke jeg var helt påskrudd og hadde tankene litt overalt, tror jeg, så det var nok bare det. Ja, hvor var tankene? Nei, det er vanskelig å si. Men er det litt sånn når du på en måte lykkes i går at det blir vanskelig å fokusere på et nytt renn i dag, siden du allerede er klar for verdenscup? Nei, det kunne jo ha gått fint i dag, selv om det gikk bra i går. Men det er jo ikke alltid en gjør det bra heller. Nei, Marte, det vet jo du at det er ikke alltid man gjør det bra i skiskyting. Nei, det svinger, og sånn er det litt. Det er bare å riste det av seg. Du fikk veldig gode svar i går, og du er klar til Østersund, så nå er det bare å lade opp og lære litt fra hva som skjedde i dag, og dra med seg litt erfaringer som du kan rette opp til Østersund. Ja, det er gode tips. Ja, hva skal du gjøre fremover nå til Østersund? Nei, trene. Så tenkte jeg at jeg skulle gå litt langere neste helg, og så får vi håpe det kan gi et siste ekstra gir inn mot Østersund. Ja, du skal yppe deg mot langrennseliten på Beitostølen? Jeg er ikke sikkert at jeg klarer å yppe meg, men jeg skal i hvert fall stille på start, tenkte jeg. Hva er det som gjør at det er gøy å gå langrenn? Det er morsomt, synes jeg. Og så er det jo ikke så ofte en får muligheten lenger, så må ta de mulighetene en har. Men det er ikke sånn at du vurderer å bytte idrett? Nei, jeg kan drive med begge deler, jeg. Ja, Marte, hva synes du om planen? Jo, altså det kan være gøy å gå langrenn av og til, og du er jo fortsatt ung og har energi nok til det, så jeg tenker du fortsatt har god tid til Østersund, og det viktigste er jo bare å få den kvaliteten på treninga, og har du overskudd til å gå langrenn, så gjør det. Det blir gøy å se deg der. Jeg håper at du slår til og gjør skiskyting stolt, det hadde vært kult. Ja, jeg skal i hvert fall prøve, men vi får se. Du får lykke til med det, så ses vi på NRK neste helg også, da. Det er ikke verst det. Ja, det står utøvere overalt her. Vi skal høre med Marte Krokstad Johansen, som ikke heller har... Skal vi se, hvilken plassering blir det i dag? Prøver å finne det ut her. En 10. plass. Hvordan har du det til en 10. plass på fellesstart, Marte? Skal jeg være ærlig, så har det ikke så bra akkurat nå. Nei, hvorfor det? Nei, det var en dårlig dag på jobb, så det var rett og slett skuffende. Hva er du mest skuffet over?
skytinga først og fremst. Følte liksom at i dag var min dag, på en måte. Men så bare mistet jeg totalt. Hva går gjennom hodet ditt da? Nei, altså jeg tenker jo mye på uttak om dagen, så... Men nei, jeg vet ikke helt hva jeg skal tro egentlig. Hvordan det å leve med et sånt press for en sånn helg? Det tungt, det det. På hvilken måte? Er det mentale, eller det... Nei, altså man går jo og tenker på det konstant egentlig. Fordi det er jo noe man jobber for hele året, og man har så lyst, og i hvert fall når man legger ned så mye jobb. Hva tror du nå da? Nei, jeg vet ikke. Jeg håper jo at jeg holder akkurat. Kanskje jeg har marginer på min side. Ja, for det er jevnt her mellom en del av dere som kjemper om plassen. Har du fått noen signaler på hva som måtte til i dag? Nei, altså jeg var jo ganske sikker på at hvis jeg hadde klart å få et A-meritt, så skulle jeg være sikker da. Men nå gikk jo det i vasken, så får satse på at jeg fikk jo et B-meritt i går, og så var jeg ikke langt unna i dag heller, så prøv å smiske litt med bottene. Ja, hva tror du, Marte? Nei, etter hva vi så er det vel et nytt B-meritt i dag akkurat. Ja. Tror jeg. Nå skal vi ikke si helt sikkert, men i hvert fall det vi konkluderte med tidligere, så... Burde det være i bankers da? Du må snakke med bottene, men jeg synes ikke du skal miste helt håpet ennå. Nei, uansett, det finnes jo flere planer og flere måter og så videre å få en sesong til å bli bra på. Ja, altså, det gjør jo det. Altså, alt er mulig. Men jeg har jo veldig lyst til å gå i Østersund. Jeg har jo det. Det skjønner jeg kjempegodt. Vi får krysse fingre. Du får krysse fingre for det. Så skal vi jo få inn landslagssjefen her, han som faktisk bestemmer. Du sier du får smile pent til han her nå. Ja. Han på god sida. Ja, Marte sier hun skal smiske med deg. Ja, hvorfor det? Du trenger ikke å smiske noe med meg i dag, tror jeg. Ja, hvorfor ikke? Ja, nå har jeg ikke sett alle tallene, men det ser noe greit ut. Du har da 2 B-meritt, så jeg tror det holder. Ja, så det tror jeg blir å gå bra. Så da er laget klart da? Ja, med forbehold om at vi må se over lista, men jeg tror vi har 2 stykker med A-meritt, med Ragnhild og Marit. Og så har Marte 2 B-meritt, så jeg tror det... Er ikke enig, Marte? Jeg er veldig enig. Jeg synes det høres veldig logisk ut, og det vi konkluderte med, så det var godt å få det bekreftet. Ja, men da tror vi mot formodning, jeg tror vi skal være ganske enige. Ja. Hvordan høres dette? Da ser vi det sånn. Ja. Hvordan er følelsesregisteret ditt her nå? Nei, altså, jeg var jo ganske langt ned når jeg kom i mål, så det hjelper jo at jeg får sånne beskjeder. Ja, det snur litt opp ned på det i løpet av 10 minutter her. Ja. Jeg skjønner at det blir litt vanskelig å beskrive det, men det kan hende vi ses i Sverige da. Det håper jeg. Ja. Ja, men takk skal du ha, Marte. Vi skal få høre litt mer med deg, Per Arne Botnan, som da er sjefen. Hun blir jo i hvert fall veldig skuffet hvis ikke du treffer nå da. Det blir jo en 10.-plass i dag, og det er jo litt utregning med disse kriteriene som dere har satt til nå. Ja, det er jo det. Det er for så vidt ganske enkelt. Du må regne på de norske. Og så er noen sånne luringer. Anne de Berg går jo for Danmark, men står med norsk flagg, så noen kan jo misse litt der, men sånn, av de norske så skal det stemme at hun har 2 B-meritt. Så ja, det er jo gledelig at hun ble litt overrasket. Hun ikke hadde helt fått med seg det. Ja. Hvordan synes du prestasjonene har vært her på kvinnesiden? Det mest gledelige synes jeg var Ingrid i dag, som funker så bra, setter sammen en totalt veldig bra skirenn. Det gir en god inngang til Østersund, og så er det jo Ragnhild med 4 fulle hus i dag, som mangler litt fortsatt fysisk, men det kommer seg jo, så jeg synes de har vist mye bra, og vi har en litt målestokk med Virje der, som også går ganske fort, så jeg synes også igjen Marit i dag er bra oppe i tillegg til løpet i går, så Marit blir spennende. Så jeg tror vi stiller med en bra damegjeng i Østersund. Får Marit ha med seg en liten lærer for å fortsette å studere medisin nå? Hvordan blir det? Ja, vi har vel ingen som er noe god på medisin i apparatet, så vi må vel ta med oss noen andre, tror jeg da. Hva er forventningene til plasseringer fra verdenscupen fra start, sånn dere ser det nå? Nei, jeg håper at vi hever oss litt som lag. Vi var litt sånn jevnt over for langt bak i fjor. Sånn som det har sett ut nå i sommer og høst, så synes jeg hele laget har hevet seg. Så jeg forventer at vi er litt høyere oppe i snitt, og så at kanskje vi også må kjempe om pallen sånn innimellom med noen av de. Kanskje ikke alle er der enda, men jeg håper at vi som lag er litt høyere enn i fjor.
Takk skal du ha. Du skal få gjøre deg klar til herrenes renn. Du skal bli til løypa. Ja, etter hvert så må det. Ja. Takk skal du ha, Per Arne Botnan. Ja, Marte, da var vel egentlig laget ganske klart her, da? Ja, det var deilig å høre en klar Botnan, og deilig å ikke ha noe tvil rundt det. Og du så det betydde utrolig mye for Marte Koksøy Hansen. Det var fint å se. Ja, hun ble nesten litt satt ut. Ja, hun ble det. Hun kom i mål, trodde hun det glapp akkurat. Jeg tror hun tenkte at hun måtte være på den 9. plassen Nærdal kom inn på. Og så, det var jo deilig at vi fikk den oppturen her hos oss, da. Ja, hvordan ser du på dette norske kvinnelaget nå? Nei, jeg synes Per Arne Botnan oppsummerte det bra. Det var veldig gledelig å se Ingrid da. Hun viser sterk, og det er en bra målestokk i Dorothea Wierer. Hun leverte et knallløp, og så har vi jo Maren Hjelmseth Kirkeide som leverte kjempebra i går. Og Marit Øygard da, som har gjort 2 veldig gode løp. Så det blir et spennende lag å følge denne vinteren. Ja, men du er ikke med lenger, og det er heller ikke Tiril Eckhoff. Men mens vi venter på herrenes fellesstart, så kommer det nå et lite gjensyn med deg og din tidligere landslagskollega fra Best i verden. Og så er vi tilbake om ikke veldig lenge med herrenes fellesstart her på Geilo.